Hvordan vise en VHS i filmrommet? Skru på videospilleren. Skru på forsterkeren. Velg VHS på forsterkeren. Dette er prosjektorens fjernkontroll. På av-knappen befinner seg øverst til høyre. Skru på prosjektoren og se etter at linseluken åpner seg. Slik ser oppstartbildet ut. Dersom du ikke får dette bildet, trykk på H1-knappen på prosjektorens fjernkontroll. Sett inn kassetten i videospilleren. Bruk knappene på spilleren. Hvordan skru av utstyret? Skru av prosjektoren og se etter at linseluken lukker seg. Skru av forsterkeren. Skru av videospilleren. Lykke til!